S-E-K. Sparing er kjedelig. Sparing er kjedelig. Nettopp derfor har DNB laget et helt nytt verktøy. Jeg vet at du vet at det er lurt å spare. Hold deg råd noe fint. Må du spare, da. Sånn som når du trenger en ny bil. Da er det jo greit å ha spart litt. I en helt ny app samler vi opp alt om sparing på ett sted. Mette, nå er det en reklamefilm om sparing! Som gir deg full oversikt over det du har, og som gjør det superenkelt for deg å spare mer. Last ned nå. Ja! Det må vi bare laste! Men du kommer jo ikke til å gjøre dette her. Det er jo en spare-app. Fra nå av skal vi konstant mase på deg. Overalt, døgnet rundt. Helt til du laster ned appen vår. Hva skal du komme i gang? Fordi jeg vet at du burde begynne å spare! Spare! Spare!